Det var satt av tid til at jenta og faren skulle snakke sammen. Hun dro I kjolen sin. Den var blå og var blitt for liten I løpet av sommeren. Hun satt I den ene stolen, han satt I den andre. Og etter en lang stund så han på henne med et nesten desperat blikk og sa «Problemet at det så stor aldersforskjell mellom oss. Vi har rett og slett ikke så mye å snakke om.» Jenta visste ikke hva hun skulle svare på det. Hun vred seg litt I stolen. Hun hadde skjønt at det I løpet av samtalen hadde oppstått en desperasjon inni faren, men ante ikke hva hun skulle gjøre med den. Aldersforskjellen var 48 år, og 48 år lang tid. Og hun kunne ikke ta på seg 7-milsstøvler og løpe om kapp med ham, og ærlig talt var det en lite innsiktsfull ting av faren å si. Selvsagt var det stor aldersforskjell mellom dem. Det kunne jo ingen av dem hjelpe for, eller gjøre noe med. Jenta hadde fortalt om en stol hun ønsket seg, en stol som var finere enn alle andre stoler I hele verden. Det en metafor? Spurte han. Hæ? Av og til det slik at en ting ikke den tingen, men noe annet. Det kalles metaforer. Det jeg mener symboliserer stolen noe inni deg, noe du tenker på, noe du drømmer om. Nei, sa jenta. Jeg tror ikke det. Det kanskje en magisk stol? Sa faren. Nei, jenta sukket. Det bare en stol. Jeg tror denne siste romanen min bygger på flere av de tidligere romanene. Den tar I seg temaer I de andre romanene. Den skiller seg kanskje mer på noen åpenbare måter ved at den mer åpenbart selvbiografisk. Men jeg selv mener jo at den ikke mer eller mindre nesten selvbiografisk enn andre romaner. Eller, altså, jeg bruker jo egne erfaringer I alle bøkene jeg skriver. Men jeg tror ikke jeg hadde kunnet skrive denne romanen tidligere. Jeg tror at jeg på sett og vis måtte skrive de andre bøkene mine før jeg skrev denne boken. Et forfatterskap jo slik, altså... Noen bøker kan ikke skrives før andre bøker blitt skrevet før. Men jeg ser den egentlig som en... som et ledd I et forfatterskap. Altså, den kommer fra et sted, og forhåpentligvis så kommer det en bok siden som peker tilbake på denne igjen. Så den kommet på det riktige tidspunkt I ditt forfatterskap? Ja, man må jo egentlig nesten alle forfatter... Alle bøker vel nesten sånn. Altså, de kommer jo når de kommer. En bok kan ikke skrives før den kan skrives, og du kan ikke skrive bøker når du 30, som du kanskje skriver når du 40 eller 50, som jeg nå. Altså, det har noe med den erfaringen skrivingen gjør, og hva du tør å gjøre, og hva du ikke turte å gjøre før, og kanskje at, altså... Og også, for meg så blir også hensynet til form og komposisjon, det blir viktigere og viktigere å jobbe med. Men det jo noe jeg alltid har jobbet med, men som jeg fortsetter å jobbe med I denne boken. Altså, form jo alt. Det høres ikke noe sexy ut å snakke om form, for alle vil jo snakke om handling. Men form jo det som skaper spenning, som skaper pust, som skaper frykt, som skaper latter. Alt jo komposisjon, timing, hvor du setter komma. Det jo der diktningen begynner. Mm. Prøv å fortelle, hvordan henger det så sammen med det du sa før, om at erfaringen gjør at boken kommer på det tidspunkt hvor man har oparbeidet erfaring til å skrive præcis den her roman. Når du så snakker form, der så noen likheter eller noen forskjeller mellom denne her roman og så det du har laget før? Altså har du fått mer erfaring formsmessig I ditt litterære arbeid? Jeg tror jo at jeg kanskje har jobbet enda... Altså, denne boken man vil jo gjerne tenke at hver bok man skriver der man har
turt mer. Man liker jo å tenke at verden går, eller I hvert fall ens personlige verden går fremover. Det jo ikke alltid sikkert at det slik, men det å jobbe med komposisjon denne gangen, det var så frigjørende, fordi at jeg klarte ikke å skrive denne boken her, som jo så personlig, og som på mange måter tar et sterkt utgangspunkt I mitt eget liv, og I de livene til menneskene som står meg nær. Hvis ikke jeg hadde funnet det rommet, eller den stemmen som kunne bære det stoffet, og den formen som skulle ramme det inn, eller som skulle... Prøv å si noe om den stemme og den form. Men stemme er jo alt, altså uten stemme, hvis du ikke har stemme, det skriver jeg til skrivestudentene mine, altså hvis ikke, altså først må man finne stemmen. Og det, ikke sant, og først må man skrive dårlig før du kan skrive godt. Det derfor det så vanskelig å skrive, I hvert fall for meg, det er vanskelig å begynne på nye bøker, fordi at du begynner helt på nytt. Det er ingen sånn, og dette har jeg gjort mange ganger før, så nå kan jeg det. Altså hver bok du helt på bar bakke, og hver ny første setning så elendig og så dårlig, og du så langt fra der du vil være, og stemmen, altså du må gjennom, eller I hvert fall jeg må gjennom så mange faser av tilgjorthet og oppfinnsomhet og frykt for det og agendaer og alt sin, altså hvor stemmen liksom lyder falsk, det jo nesten som en musiker som må liksom trene seg opp, altså du, å høre en musiker eller en sanger trene skalaer og sånn, det jo ikke, det I seg selv ikke særlig pent å høre på. Og det ikke særlig pent å se de sidene, men så det kanskje et eller annet, for skriving handler jo om å lytte, det jeg veldig overbevist om, altså skriving handler om å lytte seg frem til den stemmen som skal bære det, og plutselig, kanskje hvis man heldig, så det et eller annet, ikke engang det man hadde tenkt at man skulle skrive, men det et eller annet, en eller annen klang, et eller annet I stemmen som bærer. Da tenker jeg, ok, der det kanskje noe. Og det er intuitivt, det lyttende. Det ikke noe triks, eller det ikke noe forklaring, egentlig, som det går an å si. Det hvis man bare gjør sånn og sånn, så kommer det. Altså, det jo en meget stærk form, du har valgt, med å ha de 6 korte båndopptagelser som ryggraden I romanen, og så folder du ud derfra og går tilbage til båndopptagelserne og folder ud. Hvordan fant du den form? Ja, altså tallet 6 går igjen, altså den 6 deler. Det en liten kjærlighetshilsen til min far, I og med at det stykke musikk han var aller mest glad I, og var cellosuitene til Bach. Og den siste filmen han laget het Saraband, som jo en av de 6 dansene, altså de 6 cellosuitene består jo av hver 6 satser, som 6 danser, hvor nest, altså hvor en av dem heter Saraband. Den siste dansen I heter jo Gig, og den siste kapitlet I de urolige heter Gig. Jeg synes det var gøy at hele den delen som skulle handle om begravelsen skulle hete Gig, altså det was the last gig. Og det var litt sånn jeg tenkte på det. Dette en funeral march. It's the last show, liksom. Og den skulle skrives med en slags oppstemthet. Så jeg tok også musikken og på sett og vis koreografien I disse dansene, eller stemningen I disse dansene, og lot dem hjelpe meg litt til stemningen og stemmen I hver av de 6 delene. For jeg mener, hver av de 6 delene fra preludiet, som et helt åpenbart preludium I de urolige til gig. Altså de har forskjellige toneleier, de vender tilbake til noen av de samme historiene og samme
punktene og dilemmaene og variasjonene, men de fortalt I litt forskjellige toneleier. Og det var frigjørende og morsomt å jobbe på den måten. Jeg satte meg og hørte det der stykke musikk, den siste sats. Mm. Og det jo et veldig dystert stykke musikk, synes jeg. Altså det jo forskjellige, altså det jo seks gigger da, så... Nei, men det siste, den siste sats... I den siste... Nei, men det en annen gig I for eksempel den femte cellosuiten, som litt mer blid. Og så det jo den ene sarabanden, som jo veldig, veldig rolig, som vi sier på norsk, altså veldig rolig, og den spilles nærmest bare på én. Det én stemme, det ikke flere ting som skjer på en gang, altså det bare én tynn melodi. Og jeg husker at faren min beskrev det som en smertefull dans for to, og da tenkte jeg at I det som kapitlet som ikke heter Saraban I min bok, men som I mitt hode var en Saraban, det bare farens alderdom og datterens observasjoner av dette. Så altså det Å nei, jeg synes ikke det dystert I det. Jeg synes jo cellosuitene, de ikke dystre, men de klinger som fra et sted langt, langt bortenfra. Og påkaller jo alle mulige slags følelser, det gjør de jo. Jeg tenker at jeg synes jeg har lest et sted at det har taget dig rigtig mange år at skrive den her bog. Altså du har ligesom haft den simrende, at den har ligget der et sted. Hvilke nogle overvejelser har du gjort der? Altså i de år omkring det her stof. Ja, det tog mig mange år at skrive denne boken. Altså det tog mig både mange år og sådan lidt når jeg tænker på skrivingen, så tænker jeg at det tog mig nogle uger. At jeg hadde en deadline I fjor høst, og det var bare å få den ferdig. Og jeg synes liksom at jeg skrev nesten hele boken på de ukene, men det var jo ikke sånn. Det tok også mange år og veldig mange sider som kastet. Veldig mye som skrevet om overveielser, var det mange av. Og til slutt så måtte jeg kanskje bare la overveielsene liksom dra sin kos, for at hvis man eller I hvert fall hvis jeg, altså jeg satt og overveide, og kan jeg noe dette, og dette går jo ikke, og det helt umulig å skrive en bok hvor mine foreldre, eller en versjon av mine foreldre finnes, fordi ja, det går jo ikke. For det jo mange som vet hvem de og det Men det vel en prosess, tenker jeg. Ja. Altså overveielsene vel gjennom noen prosesser? Ja. Og så til slutt så det med å komme så langt inn I det universet som romanen. At overveielsene blir ikke, altså de overveielsene de får mindre betydning, og så blir overveielsene mye mer spennende, for det blir sånn, skal jeg beholde den setningen, eller skal jeg ikke ha den setningen, og hvis jeg kanskje tar bort det ordet, så blir det bedre enn hvis jeg har det ordet, og det nå, liksom, hvordan dette avsnitt I forhold til, altså hvor du liksom, hvor det blir helt andre type overveielser enn, å nei, jeg kan jo ikke skrive om det, og jeg må ikke gjøre sånn, og jeg må ikke skitne til tærne mine nå, ikke sant? Liksom hvor man går og skvetter rundt I vannkanten, og sier, å nei, hva skal folk si? Men altså, John Berger, som jeg veldig glad I, han skriver jo, ja, han en fantastisk forfatter. Han sier for å skrive selvbiografisk må du være helt alene. Og det et eller annet med å komme dit hvor du helt alene, som jeg tror noe av nøkkelen til det å skrive det hele tatt. Altså både det å skrive og lese fordrer jo en ensomhet som kan være vanskelig å komme til, men som veldig fin når du der. Fordi det kan være et frirom? Fordi det fritt, ja. Fordi det helt fritt, og det stille. Og det en mulighet til å være, altså det en frihet til å være så streng som man må være når man skriver. For å skrive jo en, altså en kombinasjon av det
veldig strenge og det helt frie. Du har sådan et litterært greb i bogen, som du veksler mellem at have en jeg-fortæller og så skrive om pigen. Mm. Hvorfor veksler du? Ja, det er også en altså først så gikk jeg veldig lenge rundt i denne boken og funderte på hva skal nå disse personene mine hete? Altså navn en så ladet ting. Altså alles navn ladede. Alle har et forhold til sitt eget navn og forhold til andres navn, så uansett, altså når man navngir noen i en roman, så det i seg selv et signal om noe. I og med at denne boken dokumentarisk i mange, og har mange selvbiografiske elementer, så kunne man jo tenke seg at jeg kunne kalt for eksempel moren og faren ved deres navn som de har i virkeligheten, men det ble veldig feil. Og ved at jeg tenkte at det ble så feil, for da datt en sånn sementkloss ned på skrivebordet mitt, ikke sant? For da man assosierer så mange ting med navn. Så det vil jeg ikke gjøre. Og da tenkte jeg mye på liksom, hvor ladede navn Og det jo litt i samme gate der, altså hvor det ganske... Det frigjørende å ikke gi navn, men det også frigjørende å veksle mellom første og tredje person. Fordi at det som å skifte lys, hvis det var en filminnspilling, det som å... Altså, nå holder jeg et lys på deg her, og da ser jeg ansiktet ditt på den måten, men hvis jeg står der borte og så skinner lyset ditt inn der, så ser jeg noe helt annet. Så alt kommer an på hvor du står, det jo en av de første setningene i boken, og det altså hele boken jo en undersøkelse og en lek med perspektiver. Flere steder i romanen problematiseres jo hva det å skrive selvbiografisk. Hvor pålitelig hukommelsen? Hukommelsen jo både rik og kreativ, men også helt upålitelig. Man behøver ikke gjøre mer enn å gå inn i et familieselskap, og så det en som sier, begynner å fortelle en historie, og så kommer broren eller søsteren eller moren og faren og sier, nei, men det var da slett ikke sånn det skjedde. Du husker helt feil. Og enten kan man jo da få to morsomme historier, eller tre morsomme historier, eller så blir det bare full krangel og masse bråk og store konflikter. Altså, så jeg skriver jo en del om det hukommelsen, men den eneste måten jeg kunne skrive denne boken var jo nettopp å skrive om mennesker som har stått meg eller står meg nær, og ta utgangspunkt i egne erfaringer, men for å kunne gjøre det så måtte jeg måtte la oss oppstå som om vi ikke fantes noen andre steder enn i romanen, altså oppstå på nytt som fiktive personer. Og da var det mulig å skrive. Og da var det også mulig å skrive mye sannere enn om jeg skulle sagt at nå skal jeg skrive en biografi, og den helt sann, og dette min historie. For da ville det komme en masse agendaer, og en masse, jeg ville sikkert gjøre meg til på veldig mange måter, og for å liksom sette meg selv, eller sette andre i et sånt lys, eller et sånt lys. Altså, det er en enorm frihet som kommer gjennom bløffmakeri, og blant annet en frihet til å være så sann som man kan, da. Hvilken roman var de urolige blevet, hvis ikke at moren og faren havde været kendt for offentligheden? Så kendte for offentligheden, tror du? Altså for mig så var kanskje det minst interessante, eller det som var mest vanskelig å komme rundt, men som var minst interessant for mig som forfatter å skrive om, var nettopp dette med at foreldrene kjente. Det interesserer meg at jeg kunstner og går inn i, altså beskriver tre kunstnere, altså kvinnen, moren, faren. Men for meg gjør det jo ikke, altså jeg vil jo ikke skrive om kjente foreldre. Jeg hadde en far. Han ble gammel.
han ble glemsk. Han strevde med sitt dødsarbeid og sitt aldringsarbeid. Dette gjorde ham sårbar. Først nysgjerrig på hva det var som skjedde med han, så veldig sårbar. Det gjorde meg i relasjon til ham sårbar, fordi hvem er vi når vi begynner å glemme hverandre, eller historiene våre forsvinner? Og så døde han. Det var det jeg ville skrive om. Det er en ganske allmenn ting. Foreldrene våre blir gammel, barna våre blir større, vi blir eldre. Dette er jo en bok egentlig om aldre, og ikke bare om å bli gammel, men om noen aldre som er litt røffe å komme igjennom, og så kommer vi igjennom dem, og så vil jeg skrive om det. Hvis du skulle prøve å udpege tre temaer i bogen, som ligger ditt hjerte nær. Tre temaer? Eller to. Er der noen særlige temaer i de urolige, som ligger ditt hjerte nær? Temaer i de urolige. Jeg husker jo da jeg skrev de urolige, så var jeg helt overbevist på forskjellige stader om at jeg skrev om det tema eller det tema, men jeg tror at altså jeg tror det som egentlig alle bøkene mine er ikke, som jeg ikke blir ferdig med, er altså at de personene jeg beskriver, de er så ufullkomne, og de er sårbare. Altså det finnes en sårbarhet i de menneskene, og en veldig uro. Men det er en sånn, de kjemper videre, og det er kanskje noen blanding av det der, det kjempende og det sårbare mennesket som jeg skriver om. Jeg har hørt deg si en gang at stor litteratur handler om gjenkjennelighet og det fremmede. Ja. Så tenker jeg sånn, hva forestiller du deg at leserne godt kunne gjenkjenne i din roman? Jeg vil jo aldri våge å prøve å forestille meg hva mine lesere gjenkjenner eller ikke gjenkjenner, eller hva som skjer i en lesers hode. Det er jo det som er så kanskje annerledes med å være forfatter enn å for eksempel være skuespiller eller filmskaper eller til og med fotograf, fordi at du kan være til stede, ikke sant, hvis du er en skuespiller, eller hvis du er en fotograf som har en utstilling og du ser mennesker som ser på bildene. Altså, du kan aldri være til stede egentlig når noen leser boken din. Altså, du kan jo ikke sitte liksom å se på noen leser boken din og se hvordan de reagerer, eller ler de nå, eller gråter de nå, eller legger de boken fra seg. Jeg har jo ingen anledning til å på noen som helst måte forestille meg hva leserne får ut av noe jeg har skrevet. Og jeg vet jo ikke hvordan det er å lese boken min. Jeg som forfatter er vel den eneste, og det gjelder jo alle forfattere, altså en forfatter kan jo ikke lese sin egen bok. Det er kanskje den eneste personen i hele verden som ikke kan lese sin egen, altså lese den boken. Det er liksom som det punktet på ryggen som man ikke kan kysse selv. Men jeg tror jo at det er noen allmenne temaer i de urolige og i hele forfatterskapet, altså, som handler om både det å være barn og det å være voksen. Det er et eller annet med disse to polene. Altså, voksenlivet interesserer meg, og barnelivet interesserer meg. Og av og til så, og i de urolige har jeg skrevet om barn som ikke vil være barn. De vil være voksne, og voksne som absolutt ikke vil være voksne, for de vil være barn. Og da blir jo alt litt komplisert og tullete, men komplisert og tullete, det er bra.